kan se det. Ja, der sitter han. Ja. Ikke sånn det. Ikke langt ned i knekka. Det er sånn ikke langt fra. Wow. Det er jo faktisk rett. Kom an. Dette. Jeg så det. Vent litt. Bare hogg oss. Kan jeg ta tak i det med den rette? Vent, stopp litt. Hei. Skulle vi være på midten? Ja. Ja, det vet jeg. Ja, nå sitter jeg i toppen av et tre her, og så står Rune under og hogger. Jo. Ja, han filmer det. Han skal filme det. Bare vent litt. Rune, jeg tror du kan stoppe nå. Ja, jeg tror det. Er du klar? Nei, jeg skal få dette rett inn i en busk eller noe sånt. Oi, det er bløt her. Åh. Ses. Ha det bra. Klar? Ta to sånne rist, og så er han nede. Vent. Jeg er klar når du er klar. Ja. Hvilken side skal du ha den på? Bare vent litt. Bare som den er på... Eller like før. Du skal ikke mot meg nå, skal du det? Nei. Jeg prøver å gå rett ned til siden av det. Tar du krepsen min? Nei. Ja, jeg må bare... Jeg skal opp her og... Opp her, men så jeg ikke får... Så nå kan du svei i vei hvis du vil. Kom an! Oi, ok. Hva sier du hogger på? En snøy. Det var like før. Gå den veien, gå den veien! Nei, jeg går feil vei nå. Nei! Jeg tar et bilde. Tar du et bilde?